Hei, jeg heter fru Timian, og nå skal jeg lage 15 forskjellige frokoster, lunsjer og kveldsmater som passer perfekt for både små og store. Og nå skal jeg lage en veldig god kveldsmat. Scones er en veldig enkel og kjapp måte å lage gode brød på. De trenger ikke tid til å heve, for du bruker bakepulver som hevemiddel. Her så bruker jeg en blanding av sammalt hvetemel og hvetemel. Bakepulver. Og så tar vi gressløk. Skal jeg ta så hakke opp her nå først. Så tar jeg i osten og smøret. Greit å ha i det tørre først. For nå når jeg har i det våte, som da er et egg og melk, så skal jeg kjøre disse knivene rundt bare akkurat nok til at den får samlet seg. Da er den samlet, så skal jeg ta den ut og skal vi rullere den her sammen. Grunnen til at den bare skal kjøre knivene rundt til akkurat den har samlet seg, er for at ikke den skal krympe etterpå når du steker den. På samme måte som med en paideig. Ikke jobbe masse med denne nå. Klemme den ut sånn. Få den sånn cirka rund. Sånn. Så har jeg lagt bakepapir på et stekbrett. Legger vi det over der. Så deler jeg dette nå i 6. Ta litt mel på kniven. Det er lurt. Nå har jeg forvarmet stekeovn til 200 grader, og så skal denne stekes i 18-20 minutter. Nå dufter det veldig godt her. Skånsen har stått inne i stekeovnen i 26 minutter. Nå er den ferdig. Skal du få avkjøre det litt før vi bryter det i to. Kan du bare servere sånn, eller med godt pålegg. Og da blir det en perfekt kveldsmat for både små og store.